Kan jeg fortelle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Forut. Und jetzt hebe ich Gräber für norwegische Schwachköpfe aus. Veien over. Dieser verdammte Motor! Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Siehst du was mit dem Scheinwerfer? Nichts zu sehen! Nichts zu berichten!
und beschwert sich, warum sind hier keine Stühle? Was ist die Schuld, Herr Nummer 1? Tut mir leid, hast du den Tisch reserviert. Wie nachsehen, ja? Was war das noch? Ja, ausgezeichnet. Dann stellen Sie mich ins Schaufenster. Das ist ein schlechtes Schau auch auf der anderen Seite nach. Mein Mann nimmt's doch wirklich nicht so genau. Sah aus wie ein Engel. Schlag. Det blir vanskeligere enn jeg trodde. Thank you.
dieses Kack... Wir müssen uns da mal was ansehen. Thank you.
schnell, ja? Ja, die feile Tasche. Das Mädchen sagt zu seinem Verehrer, hättest du Lust auf einen schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, lass zum... Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Fanta!
å sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Lastebilene. Nå med sjansen.